har jo av en eller annen snodig årsak så har jo vi spilt på alle Tons of Rock-festivalene. Vi har vel nærmest blitt et slags husband. Da. Ja, vi har jo spilt på samtlige festivaler fra den første til og med da den forrige og regner med å spille på den neste år. Ja, jeg håper det var det. Det blir jo ikke noe vi klare for å breaking the law. Da blir vi jo stående litt I beit da, når vi står der nede og lurer på hva vi skal spille. Det kan jo være greit å ha en låt som handler om festivalen. Det I hvert fall veldig lett å huske da, også når man står der og spiller. Så, og ikke husker tekst for eksempel, som man ofte ikke gjør, I hvert fall hvis man har drukket en pils. Så det jo bare å se rundt seg og huske at, åja, Tons of Rock, ja. Det var det det handlet om. Det jo en slags mental knagg. Når man på Tons of Rock og spiller, så kan det være lettvint da. Å ha en Tons of Rock-låt. Ja. Og den vil jo også treffe publikum. De vil jo tenke, hey, det jo festivalen vi faktisk på, og som vi har betalt billett for å komme inn på, og som vi har dratt hjemmefra og til for å være på. Ja. Men for oss det bare for å det skal være lettere å huske teksten. Ja, også en sånn, litt sånn kynisk pengemaskin.